Radianer, det rett og slett bare en annen måte å måle en vinkel på enn det som vi vant til fra 0 til 360 grader. Så gradene som vi bruker, de går fra 0 til 360 grader. Mens radianer, de starter på 0, men de går opp til 2 pi. Og hvorfor vi har 2 pi, det skal jeg forklare litt her nå. Men la oss se på sirkelen her, og så se om vi kan tegne inn noen av de mest kjente vinklene i grader, og så se hvor mange, eller hvor mye det er i radianer. Så hvis vi skriver 0 grader her, ut hit, så kan vi godt si at 0 grader er lik 0. Da den andre nullen her, det betyr radianer. Mens rett opp her, det blir jo 90 grader. Og 90 grader, det er det samme som pi delt på 2 radianer. Og 180 grader, det har vi her borte. 180 grader, ja, nå kommer det andre veien. Men vi kan skrive pi her. Pi, det er det samme som 180 grader. Og 270 grader, det er lik 3 halve ganger pi. Eller 3 pi delt på 2. Og 360 grader, hva skriver det her? 360 grader helt rundt, det er lik 2 pi. Så det er en annen inndeling av gradene. I stedet for å si 0 til 360 grader, så sier jeg 0 til 2 pi radianer. Og før jeg forklarer hvorfor det her er nyttig, eller hvorfor vi i det hele tatt har radianer, så la meg bare vise hvordan radianer er definert. Vi starter med en sirkelsektor, og vi kan godt snakke om vinkelen her, denne vinkelen V. Og så kan vi ha R her, som er radius til den sirkelen som jeg har tegnet en liten bit av her. Og så kan jeg skrive opp, nå har jeg brukt farger her, skriver B her. Det betyr lengden på den buen som jeg har tegnet med rødt her. Det er en bue, en bit av en sirkel som egentlig går helt rundt her. Den lengden på den biten av buen her, det er B. Mens R er radius og V er vinkelen. Da er, hvis vi sier at denne vinkelen her skal være radianer, så er denne vinkelen definert som V lik buelengden delt på radius. En litt spesiell definisjon kanskje. Litt uvant hvis ikke en har sett det her før. Men la meg ta et lite eksempel som viser at på grunnlag av denne definisjonen, at radianer er nødt til å gå fra 0 til 2 pi for en hel runde rundt. Så eksempel. Hvis vi tar denne skissen her, så sier vi at B, det skal være en hel sirkel. Så vi vet at vi har en formel som sier at omkretsen til en sirkel, det er lik 2 ganger pi ganger r. 2 pi ganger r. Så hvis vi sier at buelengden her, hvis vi sier at den er så lang, 2 pi ganger r, hva får vi da? Jo, da blir vinkelen lik buelengden nå, det er jo 2 pi r. Så vi har en hel sirkel rundt, og så er radius på sirkelen, det er R, og da ser vi at vi kan dele opp og ned med R, og da ser vi at vinkelen, den blir 2 pi. Så den V-en her, det er sånn radianer definert. Denne V-en her, det er buelengden delt på radius. Og hvis vi velger å la buelengden gå hele veien rundt, da vet vi at denne buelengden som går helt rundt, det er 2 pi r. Og da ser vi at vinkelen som vi da måler med radianer, det er 2 pi r delt på r. Buelengden delt på r, det er definisjonen på vinkelmål i radianer. Og da får vi 2 pi. Jeg skal være nøye med å forklare hvorfor vi bruker radianer og ikke grader i mange tilfeller. Men før jeg gjør det, så skal jeg vise først hvordan en regner mellom grader og radianer. Altså omregning fra grader til radianer, det har vi en formel for.
Så hvis de gradene vi har, hvis vi skriver det som n grader, så kan vi skrive n grader som radianer ved først å dele på 360. Så når n går fra 0 til 360, og vi har delt på 360, så går vi jo fra 0 til 1. Og så kan vi gange med 2pi, for da vil det gå fra 0 til 2pi. Så vi kan si at vinkelen i radianer, det er lik vinkelen i grader, ganger 2pi delt på 360. Så vi har et antall grader, vi deler på 360 for å få det fra 0 til 1, der vi går fra 0 til 1 på en hel sirkel, så ganger vi med 2pi for å komme fra 0 til 2pi for en hel sirkel. Da får vi fra grader til radianer. Andre veien, hvis vi har et antall radianer som går fra 0 til 2pi, vi skal ha det skrevet på formen fra 0 til 360 grader, som er vinkelen i grader, da kan vi si at vi først deler på 2pi for å få vinkelen til å gå fra 0 til 1, og så ganger vi med 360 grader for å få det til å gå fra 0 til 360 grader. Og da får vi denne vinkelen i grader. Og vi kan jo regne ut 2pi delt på 360, så se hva det blir som desimaltall. Det kan være greit å se det. Så når vi regner fra grader til radianer, så er det det samme som å gange gradene med denne brøken. Og da får vi 1 grader ganger 0,01745. Ja, det er ikke så lett å huske på det her, kanskje. Jeg synes det er greit å huske på denne her. 2pi delt på 360. En deler vekk gradene og ganger opp radianene. Mange steder så står det skrevet at den skal gange med pi delt på 180. Og det er jo for så vidt greit det. De har bare forkortet 2 delt på 360. Men jeg synes det er greit å skrive den sånn som det her, for da ser en sammenheng mellom 360 og 2pi. Den andre her, antall radianer ganger med 360 delt på 2pi, det kan vi jo regne ut som et desimaltall, og da får vi 57,3. Og det er en verdi som er kanskje litt lettere å huske, 57,3 grader. Så en ganger radianene med nesten 60 for å få 360. Eller for å få 360 grader som en hel sirkel. Og ok, så det her er jo noe å vende seg til å bruke radianer i stedet for grader. Men la meg forklare litt rundt hva som er vitsen med det her. Hva er fordelen med å bruke radianer i stedet for grader? Det er jo et relevant argument det. Når vi er så vant med å bruke grader, hvorfor i all verden skal vi bruke radianer? Så la meg liste opp noen fordeler her. Fordel nummer 1. Eller, jeg kan jo liste opp en ulempe først. Vi er jo vant til å bruke grader. Og ja, så la meg sette opp det først. Så jeg har satt opp et par ulemper her. Vi er vant til grader. Det er jo en ulempe med å bytte fra grader. Og gradene er jo faktisk ganske nøyaktig å bruke uten at du trenger å bruke desimaler. Vinkelen 153 grader er ganske nøyaktig, fordi vi har delt sirkelen inn i 360 biter. Så vi kan ofte få nøyaktig nok svar ved å ikke bruke desimaler når vi har grader. Men når vi har radianer så går det jo bare fra 0 til 2pi, og pi er jo 6,28. Så vi må ty til flere desimaler for å få like nøyaktig vinkel. Men ok, la oss se på fordelene. Hvordan kan vi klare å forsvare å bruke radianer? Fordel nummer 1. Og det med utgangspunkt i definisjonen til radianer. Radianer er definert som buelengde delt på r. Og det fører til at hvis du kjenner buelengden, og du kjenner vinkelen i radianer, så kan du regne ut radius ved denne enkle formelen her. Så vi har en enkel formel for det. En annen enkel formel vi har, det er hvis vi kjenner radius og vinkelen i radianer, så kan vi regne ut buelengden. Det er litt verdt å merke seg. Fordel nummer 2. Hvis radiusen i den sirkelen vi steller med er lik 1, så betyr det jo at vinkelen er lik buelengden. Det har vi fra definisjonen til hva en radian er, eller radianer.
buelengden delt på r. Så hvis r lik 1 her, så vinkelen nøyaktig det samme som buelengden. Og det en veldig grei sammenheng vi bruker når vi steller med enhetssirkelen. Skal vi se, vi skal komme bort i enhetssirkelen igjen i videoene som kommer. Så dette en veldig fin fordel. Men det nok kanskje fordel nummer 3, som den viktigste grunnen til å bruke radianer og i stedet for grader. Og det har med derivasjoner å gjøre. Vi skal se senere, i noen videoer litt senere, at vi skal begynne å derivere sinus. Ja, det ikke bare sinus vi skal derivere, vi skal derivere sinus og kosinus og tangens. Og det viser seg at hvis x er grader, hvis x måles i antall grader, så den deriverte av sinus til x lik 2 pi delt på 360 ganger kosinus til x. Men la oss se hvordan situasjonen hadde vært hvis vi hadde sagt at x var radianer i stedet. Da vil vi få dette her. Sinus til x derivert er lik kosinus til x. Så en slipper denne faktoren her som popper ut. Og dette og tilsvarende fordel som der en kobler det som har med derivasjon å gjøre og det som har med trigonometri å gjøre, det det at hvis vi går over til radianer, så blir alt, eller veldig mye, blir veldig mye enklere. Det mye mer praktisk å regne hvis x radianer, eller hvis vi måler vinkelen i radianer og ikke i grader. Så dette med derivasjon og grader og radianer, så nok fordel nummer 3 som hovedgrunnen. Jeg har en mistanke om at det her med derivasjon er grunnen til at en bruker radianer i stedet for grader. Jeg ikke sikker på det. Om noen vet noe om det her, så send meg gjerne en mail på det.